Ja, det da slik at børsen i Europa og i Oslo går sånn litt i takt, og så den ene dagen det ned, og så neste dag det opp. Og det ligger på en måte et sånn bånd, kan vi kalle det en kanal eller noe sånt, hvor det går opp og ned hele tiden. Og i dag så har Oslo Børs faktisk vært da ganske positiv etter nedgangen i går, og børsen har jo stort sett nesten hele dagen vært opp rundt 1,5%, men så på slutten av dagen så har det falt under 1%, og vi har også sett i Europa at der var hovedbørsene opp ja, mellom 1 og 2% hele dagen, og så har det falt litt tilbake på slutten av dagen, og så har man da sikkert da ventet på hvordan utviklingen ville være i USA, og der har det åpnet svagt opp. Og det har ikke skjedd noe nytt, så altså folk lurer på da om Hellas skal gå konkurs, og hva betyr dette for Norge, hva betyr det for USA, hva betyr det for euroen? Altså alle køen av spørsmålstegn er jo der fortsatt, og man har ikke noe svar. Men det går liksom, den ene dagen er man litt optimistisk, og så neste dag er man litt negativ igjen, og så siger man frem og tilbake. Og det positive for Oslo Børs er i og for seg det at alle de tre mest omsatte aksjene, de tyngste aksjene på Oslo Børs, nemlig Statoil og Yara og DNB Nord, begge de har vært opp mellom 1,5 og 2% i dag, så det er veldig bra. Og Statoil har vært opp nesten 2% faktisk mesteparten av dagen. Og det kan jo ha flere årsaker, men i hovedsak så er det at oljeprisen har dratt litt oppover igjen. Ikke så mye. Midt på dagen så var oljeprisen opp rundt 1 dollar per fat. Men på slutten av dagen også, så ligger da lettoljen på rundt 86 dollar per fat og brentoljen på 110 dollar per fat. Og det er bittelitt igjen opp, men det er nok til å dra Statoil opp. Og så er Yara positivt, og så er DNB Nord Market som har fått litt juling, kommet litt tilbake. Men Hydro som har fått mye juling er flatt, så der er det vanskelig å dra den opp igjen. Der tror man sannsynligvis da at hvis konjunkturen blir så svake som det ser ut som, så vil det svekke da aluminiumsprisene og aluminiumsmarkedene. Og Hydro har da ingen oppgang i dag, mens PGS, som er et oljeserviceselskap, har hatt en oppgang på nesten 4%. Det har vært, hvis det ikke har skjedd noe akkurat mens vi startet sendingen, så har det vært en positiv oppgang på Oslo Børs, og det er de aksjene man kunne forvente seg som ville gå opp, som har gått opp også. Og så blir det spennende å se da om dette her endrer seg i morgen. Altså alle børsene i Europa og Oslo Børs går ned igjen i morgen, for opp i dag, så har vi det gående. Så jeg tror at inntil vi får en avklaring på Hellas, så vil dette drive opp en dag, ned den neste dag, og så opp igjen. Og alle avventer og ser av hva som skal skje, og det er dramatisk. Og det er klart at man kunne jo tro da det at når det kom en nedgradering, som vi hørte om her, på Italia, så vil det kunne få ganske negativ betydning da for de fleste børser, men det ser ikke ut som folk har tatt det ut tidlig, eller de har i grunnen forventet at det ville bli sånn. Altså det var diskontert i aksjekursene, fordi at, som det ble sagt, så det ser ikke ut som noen har brytt seg veldig mye om at Italia har fått en nedgradering av sin gjeld. På en måte bare en bekreftelse av det man visste. Ja, en bekreftelse på det man visste og det man frykter i mange andre land, ikke sant? At det er ikke noe bra. Det er ikke bra i Italia, det er ikke bra i Hellas, og det er helt at det er veldig urolig og svagt. For det var man kunne jo trodd at liksom børsen, nå er liksom Italia ute å kjøre igjen. Men det morsomme er at Berlusconi, altså statsministeren i Italia, har gått ut og sagt at det er bare sur og tull alle sammen, og han finner seg nesten ikke i det, at da man nedgraderer Italia. Men han mente da at Standard & Poor's hadde blitt påvirket av pressen, som var så negativ mot Italia. Ja, han mente at media kjører da Standard & Poor's, hva de skal mene, og det er selvfølgelig bare tull, jeg tror de gjør så godt de kan. Men de mener da at den finansielle situasjonen er uklar i Italia, og de mener også da at den politiske situasjonen i Italia er uklar, og det mener jeg også. De mener vel de fleste som ser det at Berlusconi var faktisk i retten i går, hvor da på en måte han da siktes for korrupsjon eller medvirkning til korrupsjon. Når statsministeren er i retten for korrupsjon, og konjunkturen raser, og gjelden er stor, og underskuddene er store, og man må kutte i statsansatt, og kutte i lønninger, og kutte i pensjoner og så videre, så er det grunn til å kutte et land, tror jeg. Vi kan jo også ta med... Ja, men jeg glemte også, så er det jo da, hvis du hadde spurt om hva vinneren var i dag, så var det et lite, da mener jeg ikke det bokstavlig talt, filleselskap. Jeg mener et bittelite selskap som heter Blom, et gammelt kartselskap som da har vært vinneren og har ligget opp 20-30% i hele dag. Og det er fordi at det kom en melding om at noen som gjerne ville begjære en konkurs, har trukket konkursbegjæring tilbake. Og det er et lite selskap, og det at Blom går opp 4 eller 5 eller 6 øre, er nok til at selskapet går opp da 20-30%. Og da bare minner jeg om at det selskapet har falt da 99,7% fra toppen.